vi på flyplassen I Jakarta og bare se litt rundt før vi skal sove I kapselhotell og ja, flyet går I morgen klokka 4 på morgenen. På morgenen. Så det blir spennende. Bare følg med videre. Sampai jumpa. Fornøyd? Ja, skikkelig. Det var. Du fornøyd? Jeg kjempefornøyd. Det var godt å høre. Det var sykt. Se så glad. Både han og han.